The War on Drugs, Lost in a Dream. Jeg tror på mange måter det er en absolutt viktigste plate for lyden av virkelig. Det har vært en plate som vi kollektivt, alle tre i bandet, har digget max og har hørt enormt mye på. Alt det som produser og gjennomført. Fra lydestetikken til overgangen mellom låtene og så videre. Anbefales på det sterkeste til når det begynner å bli vår og sommer. Og for de som har lappen, det har ikke jeg dessverre. Men for dem er det veldig lurt å ha det. Det er ikke noen distraksjoner med andre, det er ikke noen shuffle play, som du må sette deg inn i det du spiller der og da. Jeg synes det er veldig digg. Og så kjøper jeg kjøper noe artig vinyl hvis det er en plate som betyr noe. Da kjøper jeg det liksom med en gang. Så ja, det er et format som jeg er veldig glad for at vi også gir ut på selv. Det er Jon Olav Nilsen-gjengen sin siste plate, Den eneste veien ut. Og det er kanskje litt sånn utypisk valg med tanke på at som regel første plate folk trekker fram. Men denne skiven her som jeg er sterkest forhold til, og jeg husker veldig godt at jeg tror ikke i sånn 9. klassen eller 10. klassen, så de spilte på Senkveld, jeg hadde hørt om de før og sånn, og så liksom ble jeg helt, jeg ble bare helt bergtatt av formidlingsevnen og sånn. Og det var det som gjorde at vi ville begynne å synge på, eller uttrykke oss på norsk da, og på dialekt. Det var egentlig en alene under den plata her, og den opptredde på Senkveld faktisk. Jeg husker at jeg liksom connectet veldig til den, og har liksom fortsatt en dag i dag når jeg setter den på, så blir jeg fortsatt liksom blown away på sterke, synes jeg. Samtidig så jeg elsker denne platen også, så er liksom, denne her er liksom den som har et sterkest forhold til. The Boxer of the National kom vel ut i 2007, tror jeg. Og det var på mange måter det som gjorde at jeg og Sondre spiller gitar i virkelig connectet musikalsk. Det husker vi begge to var så, likte så godt, men var det at den på disse ikke jakta etter det som mye av musikk gjør i dag, etter liksom hooks og streite låtstrukturer, men at den på disse var som å være i et slags rom, som at du besøkte et slags rom da. Og det var jo, vi var jo kanskje litt depressive 15-åringer, men det var, den har betydd veldig mye, siden da. Og så var jeg alltid veldig sånn fascinert over det lyriske universet til Matt Berninger. Han har vært som en slags sånn stemme å ta med seg i ungdomstiden. Du trenger en pose. Ja, det har vært veldig fint. John D. Det er John. Det er John D. Torstein og Torstein Vær. Fantastisk. Ja, det er det.